det er skide kommet, så jeg Men du kan jo stå på hånden da. Lav ned ved bakken som prøver det seg. Eller et eller annet rart. Sånn at han får den. Jeg vet hvordan jeg kom i sånn. Kan ikke teste den da? Nei, jeg har ikke med meg den andre senderen min. Hva slags sender har du tenkt på da? DX7, men jeg orker ikke å begynne med den. Kan du bruke DX7? Ja, det tror jeg. Kan noen komme til den min? Nei, jeg orker ikke å begynne med den. Det er litt sånn nå.